Rune, nå er det dag to i Tyrkia. Hvordan er forholdene for å trene her? Det er helt strålende. Fint vær og fine baner, og spillerne er toppmotivert. Hva er det som er målet med årets treningsleir i Tyrkia? Nei, det er jo delt. Det meste foregår jo på banen, for å si det sånn, i forhold til hva vi skal gjennom her av alt er offensivt og defensivt, og bygge på det vi jobbet med i fjor. Og så handler det også litt om å sy sammen gruppa og få en del prosesser i gang i forhold til hvordan vi skal opptre som gruppe i år. Du ga tre oppgaver til spillerne i går. Kan du forklare enkelt hva de skal fokusere på? Det er ikke noe hokus pokus. Det er første rekke så er det å være maksimalt forberedt til hver økt, og så er det å være på sitt beste i økten, og det andre er å by på seg selv i fellesskapet og bidra til å bygge grupper på en konstruktiv og positiv måte. Det er ganske enkle ting, men det er greit å bli påminnet. Hva er det vi konsentrerer oss om sånn rent spillmessig på treningene nå i begynnelsen av oppholdet? I går så hadde vi møte hvor vi gikk gjennom litt av det vi har gjort i fjor og oppsummerte det litt, og så har vi sett litt mer detaljert nå på hvordan vi skal bygge det her videre og begynt å bryte ned litt i mindre faser som vi skal jobbe med på leira nå i forskjellig rekkefølge, for å si det sånn. Skal vi spille kamp på onsdag mot Rapid Bucuresti? Hvordan vurderer du den motstand? Nei, det er helt uinteressant. Vi møter 11 spillere, og det er det eneste betyr noe nå. Nå er det læringsøyemed vi er i, og det er det som blir fokus. Hvem som står på andre siden bryr oss ikke om. Jeg håper vi er et godt lag, så vi får brynt oss både offensivt og defensivt. Hvordan kommer du til å fordele spilletiden mellom spillerne i den kampen og den neste kampen vi skal spille her i Tyrkia? Nei, det er litt tidlig å si, men det er kampen om å vise seg frem, den er i gang. Og nå er det bare å bruke de sjansene man får, og det er de veldig klare over. Så har vi spillere som Christian Kalvenes og Thomas Okolowski som har hatt en rolig start på året, men nå får vi kanskje se dem på banen igjen snart. Ja da, vi får se dem. Skal etter hvert begynne å kvalifisere seg inn dem også, og da kan det godt hende vi får se dem allerede her nede.